God morgen, alle sammen. Åh, det er litt deilig å være oppe og gå. Jeg har ikke vært i dusjen enda da, men det kommer senere. Herregud. Jeg og Guro driver nå og gjør i stand, fordi at det kommer rett etter jobb i dag, og vi skal endelig få satt inn den nye stekeovnen. Nå har vi ventet kjempelenge på å kjøpe stekeovnen. Vi kjøpte stekeovnen, og så har han stått i stua. Men ikke det, holdt jeg på å si. Det her er ikke noe sånn her, og han skulle vært her før og satt den inn, for det er absolutt ikke nødvendig. Jeg synes det var ille nok at vi dro med oss på IKEA den dagen vi gjorde, fordi at da hadde han jobbet i 12 timer. Så da synes jeg ikke vi var veldig snille mot den, pluss at han spanderte middag. Altså det er liksom sånn, det er jo så forvridd og forskrudd som det går an å bli, egentlig. Så i dag så skal vi lage middag her, og så skal han få satt inn stekeovnen. Så jeg og Guro driver nå, og ja, vi gjør i stand til det, pluss at vi gjør i stand til å filme omvisning av leiligheten. Endelig. Nå ble det litt forsinkelse siden jeg har vært syk, og har bare rett og slett ikke orket, for å være helt ærlig. Jeg synes det er veldig deilig å gå litt rundt på beina i dag. Jeg merker at jeg er litt sånn, fortsatt litt rar i både huet og magen, men det er deilig å bevege seg litt, for det har det ikke blitt så mye av de siste dagene. Og vi skal også ha en giveaway i slutten av omvisningen av leiligheten, som en litt sånn jeg vi har fått litt plaster på såret, fordi det har tatt vår så ufattelig lang tid å filme den her, men også litt sånn for jeg vi har nå snart 1300 abonnenter, så vi får vi hadde 1300 abonnenter en liten periode i går når jeg skulle gå og legge meg. Ja. Så det, synes jeg. Ja, så det blir en giveaway i slutten av den videoen, bare sånn fra oss, en tusen takk for at dere er tålmodige med oss, for det har dere virkelig vært nå, men han kommer den uka her. Men det er som vi har sagt tidligere. Vent litt, Guro. Altså, det er som vi har nevnt tidligere, vi hadde aldri, når vi sa det at apartment tour skal være 1000 abonnentspesialen våre, så hadde vi aldri forventet at vi skulle komme opp til 1000 så kjapt som vi gjorde. Og nå har vi fått 1300 så kjapt som vi har fått, altså på en måte tida løp litt fra oss. Tida fordi og tallet løp fra oss da. Ja, pluss at det har vært såpass mye jobbing på meg i det siste, at det har vært litt vanskelig å få til. Tenk på all den ekstra plassen vi hadde fått hvis vi ikke skulle hatt stek om deg, Gro. Ja, så du vil ikke sette inn den nye, kanskje? Fordi du har ekstra plass? Vi får gjøre det. Ok. Sånne her veldig, ja. Det er så fint her. For det har jo sånne ordentlige boller, dere. Vi har fått installert den nye stekeovnen, så da har jeg funnet ut at jeg skal steke brød, som jeg kaller det. For jeg skal ikke bake dem, for jeg har sånn pakke ting fra Møllerens, to klassiske havrebrød. Jeg har hatt lyst til å steke brød, eller bake brød, siden Thea lagde det når vi var i Bergen i august. Så nå skal jeg endelig få det til. Så det er bare sånn her pose, og så skal jeg da helle opp i en pakke gjær og litt vann i KitchenAid'en, og så skal vi se hvordan dette her går. Dollar store Charlottenberg har vi kjøpt dem. Det er ikke den greia ut nå? Så går det med knaring da. Skulle du ikke elte den for hånden i 10 minutter? Nei, for jeg har jo tatt den for, jeg måtte bare få inn litt av det andre greiene. Men nå må jeg dele den i to. Så nå lager du brød? Nå lager jeg brød, ja. Jeg hadde glemt at jeg skulle lage rundstykker, så det var fint du sa. Takk. Men vi ikke trekk den ned i formen da, Pia, for da setter den så fast. Ja, så gjorde vi akkurat det samme en gang til. Ja, men jeg trøkker nesten ikke på den. Han har blitt veldig tjukkere der. Ja, men da må du ta den opp av formen og så gjøre det. For du kan ikke trøkke meg for han skal heve, vet du, så utfyrer den formen selv. Sånn. Sånn. Jeg valgte å lage noen rundstykker og så ett brød, så får vi se hvordan dette her blir i en ny stekeovn. Da har brødet brød til Pia hevet litt grann i hvert fall, og rundstykkene og bagetten, eller hva det, åh, gøs, hva det nå enn var, hun lagde der på midten. Men det har i hvert fall hevet, så nå skal det snart stekes. Det var for at jeg skulle få plass på stekebrettet. Ja.
Så, ja. Guro og D har tatt seg en tur på TGR, og mens de er der, så sitter jeg og redigerer videoen som kommer i morgen. Det er en video, en sminkevideo med mamma og Guro, faktisk. Der Guro sminker mamma. Jeg har nesten lyst til å begynne å grine. Jeg fikk nettopp melding av pappa, og til neste høst så skal de sette opp Les Miserables i Oslo. Jeg vet ikke om dere kanskje har fått det med dere, for jeg vet ikke hvor mye jeg har pratet om det. Jeg tror jeg har skrevet om det på bloggen, men en av mine mest fantastiske og utrolige teateropplevelser var når jeg så Les Miserables live på scenen i London for første gang. Jeg hadde sett sånn konsertversjon, og jeg hadde sett litt klipp på nettet og bla bla bla. Men jeg har aldri hatt en sånn teateropplevelse noensinne før eller etter, for den saks skyld. Jeg har hatt musikaler som jeg elsker over alt på jord, men det er ingenting som har slått det som var for meg å sitte og se på Les Miserables på scenen i London. Altså, åh. Det er helt fantastisk, og nå kommer han til Oslo. Det eneste jeg er litt sånn på, er det at det mest sannsynligvis da så oversetter de sangene, og det er ikke jeg veldig glad i. Men jeg tror faktisk jeg må gå og se på den her, fordi at det er... Altså, jeg anbefaler alle som ikke har sett Les Miserables om å få sett den. Altså, jeg synes til og med filmen som ble lagd for noen år siden var veldig bra. Jo lenger tid det går, jo mer ting finner jeg å pirke på med filmen. Men, se den live på scenen. Det er ingenting som kommer til å slå det. Det er så fantastisk. Og de sangene er så storslagne å høre dem live på scenen. Altså, jeg mener det. Det her er noe jeg må få med meg. Jeg må få det med meg. Jeg må gå og se på den i Oslo. Altså, jeg må! Jeg kan ikke gå glipp av det her, men så vidt jeg skjønte på pappa, så har de ikke castet rollen engang, fordi at, eller det kan vel være det at det sto om de som skulle spille dem på nett i hvert fall, men dette her må vi få med oss, folkens. For det første, hvor kult er det ikke at vi faktisk ser noe gjennom ruta på ommen, hallo? For det andre, hvordan ser jeg at ting er ferdig? Hvordan får jeg opp ommen? Det er også tydeligvis en veldig vanskelig ting, det her. Ja, da ser jo dere mye. De ser ferdig ut, gjør de ikke det? Vi tar dem nå. Diskopære. Det var dritkul. Det var ikke det jeg sitter og ser på det her resten av kvelden, men det tror jeg hadde blitt litt sånn kjedelig. Jeg har ikke peiling på hva Guro lager, men det ser veldig godt ut i hvert fall. Vi skal nå ha litt kveldsmat. Det her er en sånn... Jeg har lært av kjæresten. Ok. Han lagde det her om dagen. Jeg tror ikke jeg gjør det her riktig, men ok. Og vi bruker da hjemmelagde rundstykker. Ish. Så tar vi denne papir. Og så må vi ha den på lav varme. Okay. Ikke brenner det seg. Vi har den på 4. Og nå skal slå den ut på 3. Og nå skal den stå hvor lenge? Til egga er stivna, det. Jeg vet ikke hvor lang tid det vil til. Nei. Rundstykkene ble veldig, veldig gode, faktisk. Score. Så, ja da. Ble ikke helt som jeg hadde tenkt. Dette er jo da rundstykket sittende fast i omelett. Det var ikke helt sånn han lagde det, men ok. Det ser godt ut det her også, for guds skyld. Men pluss at, se jeg klarer å lage omelett da. Trikset er lav varme, folkens. Det har mange folk sagt meg før, men har jeg hørt på dem? Nei. Og har jeg klart å lage omelett? Nei. Men nå klarer jeg det. Da sier vi god natt og sov godt. Ja. Vi ses i morgen for nok en dag, og så får dere ha en fin tirsdag. Ja. Tirsdager er bra. Ok. Møte!